Hallo. Det var veldig god. Og velkommen til min kanal. Jeg Ann-Lott. Jeg hadde egentlig tenkt å lage en bursdagshelgevlogg. Så det derfor jeg begynte å filme på Black Friday. Jeg hadde bursdag 1. desember. Men så ble det ikke så spennende. Ikke så mye spennende spise heller. Så da ble det heller litt sånn. Jeg har filmet den maten som har vært spennende. Jeg har litt dårlig tid. Jeg skal på kopping, eller vakuumvanning. For å løsne opp spenninger. Og så, det Black Friday i dag. Og jeg har sett at My Ugly Baby har minidonut i dag. Jeg håper de har igjen, sånn at jeg kan smake på det. Så skal jeg kjøpe meg dit etter hver på kopping. Men jeg må i hvert fall løpe dit nå. Veldig lenge siden jeg har vært her. Yes. Det var litt å fikse på. Ble løsne på. Å ja, det er vondt, men jeg kjenner jo at det hjelper mindre spenninger, men jeg burde gjøre det litt oftere. Her er det. Det ser ut som det er dansen sin, men det er min i dansen. Så, da har jeg spist opp den. Det var smaket jeg som før. Jeg så på Instagram i dag at de hadde mini donuts. Så det er fint rolig. En av de som de hadde var Oreo Cheese Filled. Den hadde jeg veldig lyst på, men den hadde selvfølgelig blitt utsolgt ganske fort. Det var alle de som jeg hadde lyst på nå, hadde jeg smakt før. Så jeg valgte Chocolate Raspberry. Den har nok stått hele dagen, for den var litt tørr, og den smakte ikke like godt som siste jeg kjøpte dans der, for å si sånn. Nam. Acai-bowl, eller almond-bowl. Spiser jeg det først. Bananen var litt overmoden. Ja, jeg ser det. Det var litt fint. Blæ. Sweet potato og marshmallow. Wow! Ikke det enkleste å gå og spise, synes jeg. Det var veldig god. Det er litt som en berlinbolle. Bare med tøtt på tøtt, og marshmallow. Og enda bedre.
Lukter veldig godt med marshmallow-greia. Og selve donuten var veldig, veldig god. Veldig, veldig, veldig mye bedre. Men den jeg spiste kommer til å være. Marshmallow over hele ansiktet. Mm. Her om dagen så kjøpte jeg jo den ene donutten på My Ugly Baby. Og så etterpå så angrer jeg meg litt for at jeg ikke kjøpte den med Snickers også, for det var egentlig derfor jeg dro dit. Den med marshmallows og superdøy var dritgod, men siden de bytter ut hver uke, så følte jeg meg til å kjøpe den her også. Jeg er veldig spent. Nå skal jeg spise den her. Utenfor sats, faktisk. Oh my god. Karamell. Se på den svære greiene. Hvor gammel kan den ha? Mmm. Veldig snickersmak, ja. Jeg tror det er salt på toppen. Se her. Se på den karamellen. Den er veldig god. Den er litt sånn saltsnickers på en måte. Se. Men den er marshmallow også på, enda bedre. Det hadde vært sjukt digg med den karamellen her, på sjokoladen, med marshmallow også på. Eller kanskje sjokoladefyll med marshmallow på. S'mores, liksom. De har de kanskje. Jeg føler at det er ganske køysete i ansiktet. Det er egentlig veldig glad i salt og karamell, men det var veldig godt. Det er kanskje litt mye salt, siden den er så stor. Men den har vært perfekt i mini-donut. Ikke akkurat noe problem å spise opp, da. Fordi det er digg. Veldig god. Anbefaler alle å teste meg og Ugly Baby. De to som jeg har prøvd nå denne uka her, det er to av de beste som har. Kanskje de beste, faktisk. Jeg kan ikke holde på å kjøpe en donut der. Oi, det var tredje gang på en uke. Den på fredag var jo, forrige fredag var jo liten. But still, jeg kommer tilbake når jeg skal spise sushi. Ha den, ha det så lenge. Dette er filmerbordet ditt. Der, jentejulebordet der. Mamma. Her er sushien! Den er vel Camilla sin. Og så godt da! Sushi for nybegynner. Jeg er glad, det er masse! Så bra! Var det den safe? Var det du tok av? Dere tre tok sammen. Hun hadde noe annet, så jeg var det. Det er noe fancy. Og min sushi har blitt most i bilen. Skal vi se. Nå er jeg spent. Det er godt.